Det er spennende å se hvor langt de er kommet i dag. Brian Sjøen og Jan Knudsen er hyppige gjester på leilighetsprosjektet Fryseriet ved innseilinga til Åkrehamn. Det gamle fryseriet ble jevnet med jorda for et snaut år siden, og er i ferd med å bli erstattet av et 30-talls leiligheter som har en havutsikt som er få andre forunt. Går alt etter planen, skal de første kjøperne kunne flytte inn i leilighetene og ut i havgapet til påske. Hvordan er det, Brian? Er dere ofte oppe og rekommuniserer her? Dere er veldig spente på hvordan ting er forløpet? Jo da, vi har nå flere ganger i veker og sjekker hvordan det går og følger med på prosjektet. Er ikke alltid det like fint vær som i dag her ute? Nei, men det er ofte like fint og det er stygt vær. I hvert fall utsikten er fin. Hvor kan vi sjekke utsikten først? Vi kan gå bort i en leilighet som er her borte, 304. Er det sånn en standardleilighet vi går inn i her nå, Jan, eller? Ja, altså standarden er nok så like på de fleste, men den er 120 kvadratmeter. I første andre etasje så er de ca. 90. Nettopp. Da skal vi få se utsikten her for første gang. Det er masse stillaser her ute. Jeg tar som en selvfølge hvem som leverer stillasene. Det er nok stillasgruppen det som leverer på dette prosjektet. Når du ser ut her, Brian, ja, blir det sånn som du hadde sett for deg når dere planla prosjektet innledningsvis? Jeg vil si det blir enda bedre, eller det som jeg har sett for meg. Jeg har vært ganske ofte fulgt med prosjektet fra det startet, og det har vært sånn at det har slett det, så det er en flott utsikt. Jeg har vært her når det har vært fodlet storm, og det er en fantastisk utsikt å se på det også. Så det er fascinerende, sier greier. Han er karen som står der ute da, Jan, er det megleren selv? Ja, det er megleren, ja. Nå rammer han her hvordan salget går. God dagen, du nyter utsikten. Ja, det var bra utsikt i dag. Du, hvordan går salget? 36 leiligheter det her, ikke det? Ja, vi har solgt ca. halvparten, så vi er godt fornøyd. Vi ser jo det at nå når det begynner å bli ferdig, så har responsen tatt seg godt opp da. Så nå i høst har vi hatt flere visninger, og vi ser at det er flere som tar kontakt nå. Ja, passer du på å legge visningene til sånne dager som dette? Ja, prøver jo det, men det er jo fint å se det når det er skikkelig dårlig vær, for vi er jo på Vestlandet, så det er godt å se hvordan det kan være på andre siden opp. Det er svære terrasse her. Er det felles terrasse mellom disse to leilighetene? De skal dele den opp da, der du ser stolpene i midten. Så da får du en ca. 70 kvadrats terrasse her, med både på morgensol og masse kveldsol. Da. Er det åkrabuer først og fremst som viser interesse, eller? Ja, det er mest det, men vi har også solgt folk fra Haugesund og fra Bergen. Så det kommer litt tiltrekket nå, for de vil bo akkurat her. Ja, nå ryker forskalingen her, Arne Magnus. Dere har jobbet på dette fryseriprosjektet siden påske. Hvordan har det vært i all slags vær? Jo, all slags vær, det kan du godt skrive under på, for vi har hatt både solskinn og fine sommerdager, og en litt tøffe høst med mye regn og storm og det som skal til på Vestlandet. Du er Skudenesbu selv. Det er ikke sånn at du blir giret når du jobber med dette her, at du kunne tenkt deg å flytte litt nordover? Nei. Er du Skudenesbu, så er du Skudenesbu. Helt ytterst på kajkanten her. Kan hvem som helst promenere her på søndagen? Ja, det er det som er meningen. Det skal binde seg sammen med en gangvei som kommer til å gå lenger sørover. Og der skal være åpen for offentligheten. Du straker veien til Åkrehamn herifra da? Ja, ikke så godt. Ikke så langt ifra det. Legger god viljen til. Legger god viljen til, så går vel det. Det var vel på midten av 60-tallet at dette fryseriet som var her før ble bygd. Hvor tid fikk dere ideen om at det burde byttes ut med leiligheter? Ja, hva tid fikk ideen? Vi kjøpte vel bygget for 10-12 år siden. Kjøpte vi bygget, og da kjøpte vi jo den hensikt at på sikt så vi før oss å bygge leiligheter. Hvem var det som fikk ideen at dette var en ideelle plass til noe sånt? Nei, det er jeg ikke helt sikker på. Jeg tror ikke vi hadde ideen helt til å begynne med. Vi så det var en fin tomt, og så lekte jo Sillakongen her i en del år.
Og så fant vi ut at vi måtte prøve å realisere tomten. Men hvem det var, det er jeg ikke helt sikker på. Og det her var det visningsleilighet, sa du? Ja, her har vi en visningsleilighet, så jeg må være med inn og se. Ja, hvor langt det er kommet. Her er det, ja, er det soverom i starten her, eller? Ja, her er det to soverom i starten. Bad, det sier seg selv. Så kom vi vel inn på kombinert kjøkken og stua. Ja, kjøkken og stua her da, med god plass. Så kom vi ut på verandaen her, når vi er i andre etasje, altså. Hvordan er det når du har hatt visninger så langt? Hva er det folk er mest opptatt av? Nei, det er jo utsikten da, er jo noe som går igjen. Og hva er sjømat? Jeg er sikkert fornøyde med å få beboere i nærheten her. Ja, det hjelper nok på butikken det. Nå er vi oppe i fjerde etasje, altså penthouse-leiligheten oppå her. Brian, det er ikke alle som vet at du har sikret deg leilighet her selv. Det er litt av en terrasse du får her, forresten. Ja, da, det blir bra her. Fin utsikt og passelig store uteplass for meg. Vi må inn her, det er jo ikke ferdig til enda, men vi må inn og kikke her. Ja, da, vi må kikke litt. Her ser vi herligheten. Ja, hvor mange kvadrat er denne? Ja, den er vel 180 pluss hagestove. Du har jo byttet på Sævland i alle år. Er du sånn leilighetsmann da? Jeg må i hvert fall prøve, men jeg tror det skal gå bra det. Jeg ser det litt sånn rim på vinduene her. Det kommer vel til å bli skiftet ut med saltråk etter hvert. Er det sånn at du må vaske stuevinduene en gang til dagen nå, eller? Ja, det vet jeg ikke, men det kan hende. Men jeg tror ikke det, for til nærmere sjøen du er, til mindre saltråk blir det på glasene. Vi snakker om utsikten hele tiden her. Er det først og fremst utsikten som har trukket deg her til? Nei, jeg vet ikke hva som det var. Nei, det er for å prøve noe nytt og bo i leilighet og selvfølgelig i utsikt nå. Men så er jeg jo Åkra, jeg er jo vekst opp Åkra. Har du noen barndomsminner her også? Ja, vi var jo på siden her og stjal kasser og spikret hytter av deg etterpå. Så det må være minnene. Og så hadde vi badet vi jo bort på Årabrått. Der var det jo sand der også før. Passer jeg for isen der, Jan, så du ikke glir. Ja, her må dere være forsiktige. Brian altså får seg en penthouse oppå her. Du da, Janne, du har ikke blitt fristet du altså? Nei, jeg har ikke med en bror min her. Så han skal bo på den CD her borte. Ja, det er vel to av deg, ja. Så her får han sin residens. Men du blir der du er foreløpig altså? Ja da, nå er jeg og bror min jobber sammen hver dag, så da bør vi ikke bo på sånn plassen her. Nei, på sånne dager som dette, vet du, så ser du hva de har på skjever på siden.